som har mye snakk om habilitet I regjeringen, aksjehandler, sånne ting. Er du trygg på at alt blir gjort ordentlig på din vakt? Ja, jeg har I hvert fall ikke kjennskap til at noe ikke blir gjort ordentlig på min vakt. Nei. Og så mener jeg at vi forsøkte å følge dette godt opp, men jeg tror reglene blitt, vi har nok gjort reglene strengere mens vi satt I regjering også. Hva det Jonas Gahr Støre ikke har fått til som regjeringsleder som du klarte da? Å holde styr på laget sitt? Jeg enig med Jonas I en ting, og det at det hvert enkelt statsråds ansvar å sette seg inn I reglene og kunne de. Så jeg har ikke tenkt å drive sånn blengen på Jonas med dette. Men det klart at det noen som da kanskje ikke har satt seg så godt inn I reglene som de burde, og som kanskje ikke har fulgt det. Flere som sier at det går ut over tilliten til det politikerstanden som helhet. Det gjør jo alle sånne skandaler, for det blir et sånt litt blørete bilde av hvem det Og vi må bli flinkere til å klare å følge de reglene vi selv lager, og det gjelder oss alle, inklusive meg. Ja, men du sikker på at du har gjort ting riktig? Ja, altså jeg kjenner ikke til noen saker hvor jeg har ikke vært habil I de sakene som